Det er vel ikke så mye som minner om New York i Horten. Men i Geraldine Gallery på Garasjetorget på Karljohansvern kan man nå få en anelse New York-følelse. For på veggene i det lille galleriet henger det kunstverk av TMNK, også kjent som Nobody, en street art kunstner anerkjent som en av de største i verden innen street art-sjangeren. Hei, hei. This is Nobody. TMNK. I mean, nobody knows. What's going on, Norway? Han er jo en veldig rik og frodig og kanskje mer malerisk gatekunstner. Som i hvert fall jeg falt veldig for når jeg så arbeidene første gangen. Så de skiller seg liksom litt ut fra den harde, bare spraymaling som man ofte kan, ja, rett og slett tenke på da, som street art. Og TMNK, eller Nobody, har jo gjort det såpass bra at nå kan han leve av det her. Så han slipper å ha oppdrag fra kunder, han setter i gang sine egne prosjekter. Som ofte er ganske rot i ting som skjer i samfunnet. Mm. Veldig politisk engasjert og engasjert i veldig mange forskjellige temaer. Fortell litt om de verka som er på veggen her. Da. Her er det en god samling, blandet drops fra 2010 til 2015, frem til i dag. Forskjellige serier som alle dykker inn i aktuelle samfunnstemaer. Det kan være hat mot kjærlighet, love versus hate. Det kan handle om politikk, det kan handle om rase, det kan handle om kvinner, hvordan de fremstilles i media og selges. Så han har veldig mange temaer, men han har en sånn positiv, han har mye håp da, i kunsten sin. Så det er alltid inspirerende å se, og veldig mye koder, mye små, rare beskjeder. Så hvis du legger hodet på skakke, så leser du faktisk, oi, det var en W, det var ikke en M. Så ble det plutselig way, eller oi, M, money, ja. Så det er mye, mye forskjellig. Og så er det litt morsomt her da, han var i Norge i 2012, ble inspirert av Sinnataggen. Så her er rett og slett da sprayet. Lagde en form ut av Sinnataggen, og den er representert i veldig mange land rundt om i verden. Så det er ganske morsomt at den kommer faktisk fra Norge. Geraldine Gallery åpnet dørene første gang for bare 6 måneder siden, og har allerede rukket å ha flere utstillinger. Vi begynte med Munch, Puschwagner og Thomas Kvam i mars. Stor åpning, Simone fra Disan som kom og sang, og veldig stas. Og så har jeg da rukket å ha Håkon Bleken og Sverre Bjertnæs her også. Veldig, veldig gjevt og stas. Jeg har hatt en fotoutstilling med Christian Skylstad, en kunstfotograf. Og nå da street art. Hva er det som gjør at du har satt i gang og åpnet galleri? Jeg følte vel at det kunne trenges et galleri som kunne representere kanskje noe nytt og spennstig, overraske, snu seg fort. Jeg har blant annet prøvd å få kommunen til å få veggmaleri på veggen, men jeg var litt for tidlig ute i forhold til planene. Jeg forsøkte også å få tak i Munch, som har ligget gjemt i kommunens et eller annet sted. Men det fikk jeg heller ikke, så da skaffet jeg rett og slett noen annen Munch på veggen. Så egentlig så trygges jeg av å overraske og ta en ny drakt, litt som en kamelon. I love Norway, people there, ever since my first visit. Man, you guys have treated me with so much love. Han har brukt alt av materialer. Her er noen interiørplater, tror jeg. Treplater. Det andre vi har sett på her er alt fra lerretsduk til masonite, eller sånn sagmugg, altså komprimert sagmugg. Han har papp, det kan vi jo se på her. Her er de masonite, altså de sagmuggplatene. Det er fra Obama-serien hans. Her ser vi at han er ganske inn på politikk igjen. Store temaer. Ganske naive strek her igjen. Her har du noe av de helt nyeste arbeidene. Veldig flotte små ting som er da laget på papp som han har funnet på sin vei. Så det er jo rett inn i street-verden. Og så er det litt spennende. Her har vi... Han har gjort et samarbeid med en av de mest kjente graffitikunstnerne i New York.
som heter A1. Så disse tre her, de har litt annet uttrykk. Jeg kan si de er kanskje mer kompakte og harde I streken. Vi ser kanskje mer preg fra en sånn klassisk street art retning. Og så det litt morsomt å se street art. Her også originaler, men da rammet inn. Så får man kanskje man kan lettere se for seg dette her I et, hva skal jeg si, norsk hjem da. I really appreciate it. It makes me feel quite special that a country that I'm not from, that the people love art and me so much that you guys come out time and time again to support my artwork. And with much love, I love you back. So enjoy the art, enjoy me, and know that this nobody really cares. Hada.